Ayla Ågren, nybakt amerikansk F-1600-mester. Hvordan føles de ordene ut? Det er helt sykt. Det har ikke helt gått opp for meg enda. Å krysse mållinjen var helt sykt. Det var bare tårene kom og begynte å skrike. Ja, det var helt sykt. Altså, nå er du ikke bare første nordmann som har vunnet et internasjonalt F-1600-mesterskap, men du er første kvinnelige sjåfør til å vinne et internasjonalt formelbilmesterskap. Det er så utrolig mange historiske ting med dette her. Hvordan føles dette her? Det meste av alt er det å vinne sammenlapp som er det største. Det er ikke det at du har gjenfølt at det er historisk, men det er det at vi fikk til en ordentlig sesong på første gang. Det var bra hele veien, og det er kjempegøy. Og hvor henne ser vi Ayla Ågren i 2015? Forhåpentligvis i klassen over USF 2000 i Mass World Training. Da satser vi på det. Yep. Nybakt amerikansk mester i F-1600, Ayla Ågren.